Du har vært en offentlig person lenge. Steinar har vært en skjellsord. Du har blitt utelukket. Nei, jeg vurderer det som ganske lurt av dem. Jeg er en av de mest erfarne veteranene i Norge har. En som har vært gjennom de fleste kamper som har vært de siste 60 åra. En som har vist seg ikke være så jævla lett å banke flat. Så jeg tror det er veldig lurt at vi ikke tar meg inn i de debattene. Men du tror ikke at du har rett til alt? Persiske kalligrafer, de pleide alltid å la det være en feil i kalligrafien. For som de sa, det er jo bare Gud som er perfekt. Sånn at det skulle bare mangle at jeg ikke har en feil. Vi har publisert 20 000 artikler. Nå er vi i Italia. Ordføreren har spurt meg, du som har startet Klassekampen og Parkteater og sånn, tror du at du kunne redde dette Cappuccini-klosteret fra 1622? For jeg sa, ok, gi meg en god kontrakt, så skal jeg gjøre det. Frekk som jeg var, men så fikk jeg en god kontrakt, og så fikk jeg med meg en del utmerkede mennesker til å putte penger i det. Og så har vi da til kostnaden for en 4-romsleilighet på Nesodden klart å restaurere 1000 kvadratmeter kloster og skape noe som oppleves som et smykke i Tolfa, og gjenskape et viktig verk av en av de tidlige barokkarkitektene i Italia. Men du har også et prosjekt med stedsutvikling. Du jobber lokalt. Yep. Fortell litt om hvorfor. Jeg jobber lokalt, for jeg ser at her kan vi gjøre store forandringer på kort tid, bygd på de flotte tradisjonene som finnes her, og det er mulig å få til forandringer på en måte som er forankret blant menneskene her. For jeg er ikke noen som jeg skal ikke revolusjonere noe som helst, men jeg vil gjerne bidra til at folk kan ta makt over sin egen situasjon og bli stolte av det de gjør, og bli stolte av sin historie og sine tradisjoner. Det er fordi vi har underviser folk her i deres egen tradisjon og deres historie, og hjelper folk til å vokse mentalt og i kompetanse. Han ble tatt opp i klosterlist, kan jeg få en utstilling hos deg? Så sa jeg akkurat det for meg, jeg har ikke penger. Ja, nei, men det handler ikke om penger, altså, det er finansiert. Jeg bare spør om lov. Og så kom han her og jobbet her til uken, hadde med seg det bildet som hadde hengt i Nidarosdomen, og jeg fant det stedet, og jeg sa til Håkon, dette her noen rammer fra 1622, det kommer aldri herfra. Sånn at da han skulle reise, så gjentok Kari spørsmålet om han kunne donere det. Og han sa naturligvis, det er klart det. Du har sagt til meg at du tidligere var en norsk patriot. Du mistet troen på Norge, som er et veldig demokratisk land internasjonalt sett. Jeg er glad i Norge, men ikke så glad i Norge som jeg var. Jeg synes det er veldig tragisk at Norge har latt seg kolonisere og okkupere av USA. Jeg synes det er veldig tragisk at Norge er blitt et veldig ensrettet og veldig underdanig samfunn. Jeg pleide å vitse med svenskene, som stoppet på rødt lys midt på natta når de gikk gjennom byen. Nå er jo nordmennene blitt like ille. Hvis noen sier ta på deg maske, så tar de på seg 2. Det har skjedd noe med norsk mentalitet som jeg ikke liker. Og da liker jeg bedre å være her, må jeg innrømme, hvor folk fortsatt vet hva i Carbonari og hele den undergrunnsbevegelsen i Italia var for noe, og gjerne ser seg selv som en fortsettelse av det. Det er mer av den spiriten som jo fantes i Norge i min ungdom. Er det noe som er forhatt i Italia, så er det politikerne. Gjerne lavkirkelig, folkelighet, motstand mot makta. Dette skal vi sette i stand etter hvert.
Vær litt forsiktig, disse trinnene ikke all verden. Lyser du litt for meg her? Ok. Ned her til vinkjelleren. Der hadde vin og oster. Får du lyse ned der? Så langt ned der nede så det altså En grotte. en grotte til. Leder den noe sted, eller det bare Nei, et den hull? slutter der. Den slutter der. Og så kommer vi ut her, hvor du har altså gulvhvelvinger. Og hvor du har sånn som dette, som fra utgraving i området. Du sa nei til å bli akademiker, men du studerte litt filosofi. Så hvor begynte tenkningen din? Jeg var jo intellektuell på min hals fra tidlig ungdom. Jeg erklærte meg som marxist sånn rundt 1965-66. Da ble det å forandre verden det viktigste for meg. Den gjengen vår på Theisen skole, da, som var den røde skolen, vi var jo de første i landet som gikk hardt ut for å støtte palestinerne mot Israel under seksdagerskrigen. For meg ble Marx-pamfletten Teser om Feuerbach et sånt skille i min tenkning, fordi på sett og vis så løser den det problemet jeg var ute etter å finne et svar på, nemlig hva kriteriet for sannhet. Til syvende og sist må den ned og testes mot virkeligheten. Og det gjelder jo naturligvis også da marxismen selv. Mao i sin ungdom gikk ut på landsbygda for å snakke med alle klassene som var der. Og da gikk det ikke lang tid før jeg ble sugd inn i den bevegelsen som ble ML-bevegelsen. En ting at du har jo selv vært en småkapitalist i den grad at du har vært entreprenør, skaffet penger, bygget parkteatre. Jeg har vært gründer siden jeg var 16. Vi grunnla jo et selskap, Suftrykk, som var riktignok kollektivt eid av oss, da. Men vi samlet jo sammen alt vi klarte å skrape sammen av feriepenger og alt mulig sånt, og etablerte et trykkeri som ble til et selskap som trykte Oktober forlagsbøker og Klassekampen, og da jeg var AKP-formann, så var jeg egentlig konsernsjef i ML-konsernet. Det var jeg som var eier av alt. Nå hadde jeg riktignok en hemmelig protokoll som jeg hadde undertegnet, om at dersom jeg ble uenig med sentralkomiteen, så tok sentralkomiteen over den eierandelen. Så jeg hadde ikke noen fraksjonell makt, men det var jeg som undertegnet alle protokoller på toppnivå. Og sånn sett var arbeidsgiveren til de ansatte i Duplotrykk og Klassekampen og partiet og hvor det måtte være. Det betyr at jeg naturligvis har ledererfaring på nasjonalt nivå. Fordi når vi samlet inn det som kan tilsvare 100-120 millioner kroner i dag, og hadde 5000 kadre i en landsomfattende organisasjon, så det som å ha i det minste mellomstor bedrift. Det jeg liker ved det at du kan, helt uavhengig av hva staten måtte fortelle deg, kan faktisk begynne å skape noe selv, sånn som vi gjorde med Parkteatret, og sånn som du kan si vi gjør her i Tolfa. Dette jo ikke finansiert av Tolfa kommune eller den italienske staten eller noe sånt noe. Jeg fikk med meg folk som ville betale inn penger, så at dette kunne bli noe av. Og det jo tradisjonell gründervirksomhet. Det kan dessverre ikke sammenlignes med det å være finanskapitalist, for da sitter du og kontrollerer tilgangen til finans. Disse tre fondene du nevnte, State Street, BlackRock og Vanguard, de ble eiere av de store bankene i USA. Store eiere, ikke minst i forbindelse med finanskrisa i 2007-2008, hvor BlackRock fikk i oppgave av The Fed i USA å reorganisere amerikansk bankindustri. Og Obama-administrasjonen ga dem oppgave å legge kursen for bankvesenet i USA fremover, akkurat som de gjorde for den europeiske sentralbanken og Sveriges Riksbank. Og det forteller litt om hvordan de altså de
De er en gigantisk blekksprut med fangarmer over hele verden. De er største aksjonærer i over 90% av alle børsnoterte selskaper i USA, og en del andre børser, sånn som Frankfurt og London-børsen og sånn. Og jeg har studert dette nå gjennom 10 år. Mario Monti var jo også interessant, fordi han ble jo statsminister i Italia. Han var ledende medlem av Bilderberg-gruppa, og har vært internasjonal rådgiver for Goldman Sachs. Goldman Sachs er veldig interessant, for det var den største internasjonale finansbanken. Det er mye det går an å lære av disse kjeltringene. Er det marxister-leninismen vi gjerne vil se blomstre der nede i Italia? Jeg lever jo allerede i det kommunistiske samfunn, i hvert fall sånn som det er definert av Marx da. Hvor jeg er kritiker om morgenen og kokk på dagen og gartner om kvelden, uten noen gang å bli noen av delene. Og litt filosof. Verdiene i partiet, tankene og ideologien. Det er veldig interessant. Altså, vi var jo mot Sovjet, det var ikke noe tvil om at vi var det. Allikevel ble vi like hardt rammet, kan du si, av Sovjetunionens sammenbrudd som de tradisjonelle kommunistpartiene, NKP, det italienske kommunistpartiet og sånn. For da sluttet man å tro på sosialismen. Man sluttet å tro på det vi hadde slåss for. Den revolusjonære radikale bølgen fra 70-tallet var jo slutt, over og ut og ferdig. Plutselig så var da liksom hele den sosialistiske tenkningen i vanry. Jeg måtte forkaste den leninistiske partiteorien. Så fant jeg ut at den stalinistiske, eller for den saks skyld maoistiske planleggingsmodellen holdt jo ikke mål. Fravær av kritikk og fravær av ytringsfrihet. En økonomi som ikke blir prøvd overfor praksis. Altså igjen, Teser og Forbach, den er jo ikke i stand til å overleve. Vi var da også begrenset på samme måte i AKP. Vi var veldig flinke til å kopiere andres feil, og vi gjorde en del feil på egen hånd også. Så blir man enige om å legge ned AKP og slå sammen AKP med Rød Valgallianse og skape partiet Rødt. De har jo stort sett forkastet alt som hadde med vår tradisjon å gjøre. Jeg skjønner godt at en ny generasjon må drepe sine foreldre, det er greit, det er helt i orden. Men man må jo samtidig prøve å se om det er noe å ta vare på. Rødt har jo også vendt seg mot deg. Rødt-ledelsen er noen feiginger, det må jeg si rett ut. Bjørnar Moxnes har ifølge seg selv gjennomført en Steigan-prosess for å renske ut Steigan-innflytelse i Rødt. Det bizarre for meg, det er at den tiltalte aldri har fått lest opp tiltalen, eller fått orientering om hva denne prosessen består i. Som en tidlig leser av Kafka, må jeg si at jeg føler meg veldig som Josef K., som aldri fikk vite hva han egentlig var tiltalt for. Jeg er revolusjonær, antikapitalist og tilhenger av fred, for eksempel. Og dette passet veldig dårlig inn i dette partiet. Dessuten har jeg en kritikk av dem som er ganske fundamental. De er opportunister og har liten innsikt i det som foregår i verden. Så dette fadermordet som de begikk, det var fra deres synspunkt et patetisk forsøk på å hindre kritikk av seg selv. Og hadde jeg vært en annen type person, hadde det kanskje gått inn på meg. Men det er ikke dette revolusjonære da, i et system i dag med velferd og økonomi. De har jo ingen analyse av kapitalismen, de har ingen innsikt i hvordan dagens kapitalisme er. Altså min kritikk av deres forhold til NATO, deres forhold til norsk kapitalisme, deres forhold til sosialdemokratiet, og nå utrolig nok deres forhold til nazismen i Ukraina, er på sett og vis en bombe under arken i deres eget system. Høsten 68 så gikk Trond Øgrim og jeg på Samvirkelagskaféen på Hasle, og Trond Øgrim sa, Pål, vi skal lage avis, og den skal hete Klassekampen. Det var Klassekampen som dagsavis, proletarisering og utbygging av partiapparatet i industrien, de store bedriftene. Og det programmet gjennomførte jeg med knallhard hånd. Jeg holdt et foredrag i Trondheim i
75. Hvor det var 600 folk på møtet, det var et svært møte. Så jeg sa, kamerater, vi skal lage dagsavis. Det skal skje uten statsstøtte, uten annonser og med eget trykkeri. Kamerater, dette er umulig, og vi skal klare det. Stor applaus. Og vi gjorde det, og på sett og vis var det mulig. Vi klarte fra jeg ble valgt i 75 å få Klassekampen ut som dagsavis 1. april 77. Og etter et års tid så kom Per Selvik, som var vår økonom, til meg, og så sa han, Pål, det er konkurs. Det var ikke like gøy å redde et konkursbo som å starte. I boken En folkekilde så Peter N. Johansen en av de du har takket. I den grad jeg leser avisa, er det veldig sjelden jeg finner noe av verdi, og nå er jo også Peter M. Johansen, som var en av dem som kunne skrive godt om internasjonale spørsmål. Han har sluttet, gått av med pensjon. Klassekampen kunne jo ikke eksistert en dag uten statsstøtte, og du får ikke statsstøtte med mindre de to store partiene synes at du skal få det. Og det betyr du får ikke statsstøtte hvis du må gå mot krigen i Ukraina. Du spådde vel verdenskrig i 2014, at den var i ferd med å bygges opp. Da Sovjetunionen brøt sammen, så tenkte jeg, ok, nå er det åpnet seg et gigantisk vakuum mellom de resterende blokkene, som omfatter hele det gamle Øst-Europa, langt inn i Sovjetunionen, og helt ned til kysten av Afrika og Midtøsten, som nå kommer til å bli gjenstand for en stormaktsrivalisering, for nyoppdeling av verden. Og det førte meg til at jeg skrev en bok som heter Vargtid. Jeg har også skrevet Krig i vår tid. Det som har skjedd etterpå er jo da at Kina har gått forbi USA og truer USAs verdensherredømme. Du har det som kalles det globale sør, som også truer USAs verdensherredømme, og så er Russland en permanent trussel for Vesten, bare i kraft av sin eksistens. Nå vender Russland seg østover mot Asia, og sørover mot Afrika, Midtøsten og Afrika. Så det er et platetektonisk skifte av dimensjoner, og i sånne skifter så er det nesten uunngåelig at det skjer kriger, store kriger. I 2014 at nå er alle forutsetninger for en verdenskrig til stede. Det er ingen stormakter som bryr seg om frihet og demokrati. Det mener jeg, det er ikke det som driver Russland eller Kina heller. Det er ingen stormakter som synes det er det sentrale, det er mer retorikken. Men det er klart at det her også ligger dype økonomiske interesser, fordi første og annen verdenskrig, og særlig andre verdenskrig, var en gigantisk innsprøyting av profitt i kapitalismen. Vi må nok innse at kapitalismen er villig til å ødelegge hva det skal være for å opprettholde seg selv. Vi ser SV og Rødt i Norge støtter opp om NATO, de støtter opp om mer våpensendinger. Det er nesten bare Stauran NO og Liv Tid som protesterer mot denne eskaleringen. Ja, ikke sant? Alle disse her som støtter disse krigsbevilgningene, det er jo helt ubegripelig. Dette har vært en del av din kultur og min kultur og arbeiderbevegelsens kultur. Det er Nordahl Grieg, ja, vi har Brecht, og alt dette her burde vi ha internalisert, dypt inn i hjertet. Og så ser vi at på veldig vulgært grunnlag så går man over og faktisk allierer seg med nazister i Ukraina. Det er jo sånn. Hvor er de? Med denne tanken og våpen og veien til fred, propagandaen eller strategien, kan man tenke at avskrekking kan virke. Og så kan man forstå med for så mange, ut fra sikkerhetsbehov og trygghet og frykt, sier ja. Der er det interessant at i Sør-Europa så er det langt på vei motsatt. Det er et mindretall i Italia som ønsker å fortsette denne krigen. 34% eller noe sånt. Mens i Norge, Sverige, Finland, Baltikum, Danmark, Storbritannia naturligvis, men selv der så begynner det å sprekke. Sørover i Europa, ingen entusiasme for dette her. Til og med i Tyskland, for en del av støtten til AfD er jo antikrig. Jeg må jo si, hvor var det jeg svikta? At der sitter jo folk som
jeg har støtta i sin tid, sånn som Bjørgulf Brånen. Han var jo min kandidat til sentralkomiteen i AKP. Han var rød ungdomsleder, mens jeg var partileder, og vi jobba godt sammen. Jeg gjorde han til redaktør i tidsskriftet Røde Fane. Og så sitter han der og er NATO-talerør og krigsindustriens bannerfører. For meg er det nesten ubegripelig. Jeg klarer ikke å komme rundt eller omfavne dette enorme linjeskiftet eller enorme karakterendringer som dette er. Det er noe psykologisk med frykt eller redsel, eller? At Brånen skulle ha frykt for noe, det skjønner jeg ikke. Altså, men at han er en kynisk opportunist, det kan jeg tro. At det er mange i Norge som har frykt, det vet jeg. Og den frykten må jo være mye sterkere der faktisk enn i Tyskland eller Italia. Og hva det kommer av, det må ha sammenheng med at Norge er så konformt som det er blitt. Si kort litt om Steigenberg. Ja, jeg måtte velge mitt eget navn, fordi det var ingen andre som ville være med på å lage den avisa. Jeg hadde jo et merkenavn, nemlig det mest forhatte etternavnet i Norge. Det kunne godt vært et annet merkenavn, men jeg er ikke så knyttet til det. Jeg har vært med å skape merkenavnene Oktober, Klassekampen og så videre, men det var nødvendig for meg å gjøre det på denne måten. En strategi som går ut på å stå opp klokka 4 hver morgen og få nye alternative analyser og dokumenterte ting og kommenterte nyheter ut klokka 8. Og folk vet hva det er. Folk kommer bort til meg på gata, sånn som jeg aldri har opplevd tidligere i min karriere, og gir meg kyss på begge kinn og takker meg i handa for at jeg gjør det jeg gjør. Sånn at jeg opplever i hvert fall en takknemlighet og en sånn raushet fra både lesere og bidragsytere som jeg aldri noensinne har opplevd i mitt liv før, så jeg er veldig fornøyd. La oss ende med et spørsmål etter 60 år aktiv politisk. Samtidig så har du bak deg over 50 års ekteskap, så det er jo ganske tradisjonell eller konservativ. Jeg tror jo at arbeiderklassen er økonomisk og sosialt radikal og verdimessig konservativ. Sett fra et arbeiderklassesynspunkt er det ikke så gærent å ha en familie. For det er veldig få som tar vare på det ellers, når staten svikter og kommunen svikter. Derimot sosialøkonomisk ønsker jo arbeiderklassen utjamning og alt dette her. Mens for overklassen og middelklassen så er det omvendt. De kan jo gjerne være kulturelt radikale, men økonomisk liberalister. Jeg må si at jeg har ingen problemer med å samarbeide hverken med troende katolikker eller tradisjonelle bønder her i dette området. Jeg blir kjent med hjertene deres, at de faktisk gir så mye kjærlighet.